Ung Nes. Jobber med ungdom. I Nes. Der er navnet. Ung Nes. Jeg tror kanskje mange... Jeg tror kanskje mange tenker at vi er veldig synlige generelt på grunn av sosiale medier og felting ute i gatene hvor vi treffer ungdom. Men jeg tenker at mesteparten er usynlige oppgaver. Hvordan vi jobber med enkelt ungdom, den vanskelige samtalen. Vi strekker oss langt for å tilrettelegge. Rina, du må våkne. Mamma, jeg vil ikke på skolen, mamma. Det er ikke mamma, det er Evy fra Ungnes. Evy fra Ungnes? Hvorfor sa du ikke det med en gang? Nå vil jeg på skolen. Vi er stolte av det forholdet vi har klart å bygge til ungdom i Nes. Og jeg tror ungdom i Nes liker oss. Ja. Ikke selvgod av å si det, hvis det er sant. Ja, hva tenker jeg? Jeg er ganske kreativ, sant? Det vet jeg. Jeg har noen ideer til gjenstander. Tviler ikke. En giraffetann, fordi giraff er det dyret i verden med størst hjerte. Og Ung Nes er de i Nes kommune med størst hjerte. Hestesko. Fordi vi gir ungdom godt fotfeste til reisen videre i livet. Et duftlys som dufter fresh cotton. Lukter godt. Akkurat som oss. Nei. Nei, vi må finne ordentlig. Okay. Denne synes jeg representerer oss telefonen, fordi vi er så å si alltid tilgjengelig så lenge vi ikke sover. Vi bygger relasjoner gjennom telefonen. Vi er på sosiale medier på telefonen. Det er kidsa henger, vi har skjønt det. Vi har skjønt det. Så send oss en melding, få alltid et svar. Med emojis som kidsa digger. Jeg brukte en avokado-emoji her en gang. Kidsa bare lo og lo. Kul svar. Oh my god. Er det en avokado? Ungdommen gjør sånn. Hvordan gjør det? De rammer inn hodet. Det er... Ja, vi vet hvordan de gjør det.